Kommanderende admiral melder: I natt har tyske krigsskip forsert Oslofjord festning under kamp med festningens batterier og fortsatt videre. Bombene smeller på Oscarsborg festning ved Drøbaksundet i Oslofjorden. Den norske regjering har sagt nei til et tysk krav om at regjeringen og kongen skal overgi seg, og Norge settes under tysk beskyttelse. Det var enstemmighet i regjeringen om at man ikke kunne gå med på de forslag som var stilt fra tysk side. Det en uhørt voldsdåd Tyskland her har gjort seg skyldig overfor Norge. Tyskerne unnskylder sin handlemåte med at de måtte gjøre dette, i det de påstår at hvis ikke ville England og Frankrike gjøre det samme. Jeg dro ned for å melde meg på Akershus festning. Der fikk jeg beskjed om at min mobiliseringsplass var Fredrikstad, og at jeg måtte reise dit. På vei ned til Østbanen gikk jeg forbi telegrafen. Den var allerede tatt, og utenfor stod en tysk soldat som jeg vekslet noen ord med. Han sa de var kommet for å hjelpe oss mot engelskmennene. Jeg tok toget til Fredrikstad for å slåss. Flyalarmen hadde gått flere ganger om natten. Nå kunne vi se de store, tunge og grå flyene med det tyske krigsmerket på. Jeg var så rasende at jeg knyttet neven. Jeg hadde vært utvekslingselev i Tyskland i 1936 og hadde opplevd de store paradene under Berlin-OL på nært hold. Jeg syntes Hitler og nasjonalsosialismen var en skremmende sak. På Østbanen står Oslo-borgerne i kø for å komme ut av byen. Men både her og i Bergen og Stavanger svikter evakueringsplanene. Rundt om i landet folk og soldater i ferd med å mobilisere. Det hersker forvirring om hvilken mobiliseringsordre som egentlig gått ut. Regjeringen mener de har gitt ordre om alminnelig mobilisering med umiddelbart oppmøte. Ledelsen i Forsvaret oppfatter forsvarsministerens beskjed som bare en delvis mobilisering. Det lokale initiativet likevel stort, og flere steder samles troppene. Utpå ettermiddagen kommer de første store tyske troppestyrkene marsjerende inn i Oslo. En fallskjermjegertropp tar opp jakten på de flyktende statsmaktene. De skal tas til fange og tvinges til å oppgi all motstand og akseptere tysk styre av landet. På kvelden øker forvirringen. Mens Stortinget og regjeringen sitter samlet i krisemøte på Hamar, tar NS-føreren Vidkun Quisling seg inn til NRK. Proklamasjon til det norske folk. Efter at England hadde brutt Norges nøytralitet, tilbød den tyske regjering sin fredelige hjelp. Som svar har regjeringen Nygaardsvold iverksatt alminnelig mobilisering og gitt den hensiktsløse ordre til de norske stridskrefter å motsette seg den tyske hjelp med væpnet makt. Selv har regjeringen flyktet. Under disse omstendigheter det den nasjonale samlingsbevegelses plikt og rett å overta regjeringsmakten for å verne om det norske folks livsinteresser og Norges sikkerhet og selvstendighet. Hverken den tyske overkommandoen eller den tyske sendemannen har hørt om Quisling, og de vet ikke helt hva de skal gjøre med mannen. Men via telefon gir Hitler beskjed om at han vil satse på den norske nasjonalsosialistiske føreren. På morgenen kommer ryktene om at Oslo skal bombes av britiske fly klokka 12. Sørkedalsveien var full av biler, drosjer og lastebiler på vei til Nordmarka.
Butikkansatte flyktet med kassa under armen. Bak en av bilene løp det en gammel dame. Hun roper skrekkslagent: «Ta meg med! Ta meg med!» Men alle bilene er fulle. Rundt 200 000 mennesker evakuerer byen. Panikken i Oslo er grunnløs. Britene bomber aldri, og ingen finner ut hvor ryktene om bombinga egentlig kommer fra. Mens folk flykter ut av Oslo, har kong Haakon og utenriksminister Halvdan Koht møtt den tyske sendemannen på Elverum folkehøgskole. Nok en gang avslår de kravet om overgivelse. Begge parter konkluderer med at Norge og Tyskland er i krig. Mellom klokken 16 og 17 kom hovedangrepet. Vi satt i kjelleren i Evensengården. Noen gråt, noen ba, noen sang, og andre igjen satt helt stive, stirrende og lyttende til drønn fra eksploderende bomber, knitring av mitraljøser, klirring av knust glass og smell fra luftvernsskyts. Da det endelig stilnet av og vi kunne beskue hva som var skjedd, var hele sentrum et eneste stort flammehav. Omkring 40 mennesker dør under angrepet på Elverum. 59 bygninger er fullstendig ødelagt. Tyskerne er ikke helt sikre på hvor kongen og regjeringen befinner seg.